Jeg hadde en favorittlærer som het Modulf Skogran. Han hadde jeg i norsk og historie, og jeg husker at når han fortalte om den franske revolusjonen, så lukta det blod i klasserommet, og når han fortalte om liksom, tilværelsen i skyttegravene under Første verdenskrig, så var det sånn at vi følte smerten. Jeg har egentlig hatt flere lærere som har gjort et utslettelig inntrykk. Den aller første var egentlig min første pianolærer, altså min første musikklærer, som jeg fikk inn i en slags sånn musikalsk barnehave da jeg var 4 år. Hun lærte meg noter før jeg lærte å lese. Min favorittlærer, det var en lærer som vi fikk i 3. klasse på barneskolen, som heter Reistad. Jeg var ikke den ungen som var mest stille på skolen. Jeg tror jeg var ganske bråkete. Jeg var ikke så opptatt av å lære heller. Jeg var mer opptatt av å finne på tull og tøys. Og var egentlig litt sånn i opposisjon, og kanskje også litt sint, husker jeg allerede, i 3. og 4. klasse på skolen. Men han kom inn som en helt ny lærertype, ga meg interesse for fagene. Han så meg som person, han var god og snill, husker jeg. Og han gjorde noe med meg, med personen min, rett og slett. Det rare er at de lærerne som har betydd mest for meg, er de som har gått utenom læreboknormalen og utenom reglene og utenom det de egentlig skulle gjøre. Men det er ganske interessant, fordi at det de lærerne gjorde, det var at de ga en glede, de ga en selvtillit, og de ga meg en, kan du si, inspirasjon til å gå videre med de andre fagene som var ganske kjedelige. Tora er ikke bare en lærer, men på mange måter blitt en som har veiledet meg gjennom hele livet. Og kanskje derfor er jeg blitt så knyttet til henne. Hun var der, hun så ungene i klassen. Vi var en av Oslos, blant Oslos første flerkulturelle klasser. Men Tora aksepterte ikke at vi var forskjellige. Og det er jeg veldig glad for, fordi at hun hjalp meg med å på tidlig stadium å legge grunnlaget for de sosiale relasjonene. At jeg kunne være sosial trygg også, og ikke bare en skoleflink pike. Jeg var jo veldig glad i samfunnsfagslæreren min på videregående, Tore Marius Løiten. Han hadde en helt egen evne til å begeistre. Altså, han elsket faget sitt så mye at han klarte å få den begeistringen over til, i hvert fall til meg, og til veldig mange andre, vet jeg. Han fikk folk til å like å snakke om Versailles-freden når du er 16 år. Det er liksom ikke gitt, da. Jeg stammet. Jeg slet med å snakke. Jeg var det som man i dag kaller overvektig. Og jeg hadde også veldig problemer med å lære å lese og skrive. Da var Christian Smith der. Han ga meg troen på meg selv. Han var helt sikker på at før eller siden så ville gutten evne å lære. Jeg hadde en lærer på ungdomsskolen som var fantastisk. Han var genial når det gjaldt å formidle naturfag. Han var egentlig norsklærer, og han var veldig god som norsklærer og veldig engasjert. Men som naturfaglærer så var han spesielt god fordi han klarte å formidle stoffet på en veldig levende måte. Det var spesielt en naturfagstime hvor vi skulle kjenne på kvikksølv, hvor tungt det er i forhold til andre stoffer. Og han fortalte at dette her må du være forsiktig med. Han hadde en sånn kolbe da. For den er utrolig tung. Den er mye tyngre enn dere klarer å forestille dere. Og jeg husker at jeg var forberedt på at dette var tungt. Uff, den gikk rett ned allikevel. Så det var ganske artig å oppleve. Det som på en måte man husker aller best er jo de øyeblikkene hvor det var sånn at lærerens formidlingsglede og klassens nysgjerrighet gikk opp i en sånn høyere enhet. Og det ble på en måte det koker i klasserommet. Fordi at det er så bra ting på gang. Og man ruller, og det er liksom sånne dører av innsikt som åpner seg. Og du merker at læreren har liksom helt los, og det er, liksom, det er fri improvisasjon og jazz, det som tyter ut. Jeg heter jo Andresen, det er fortsatt, da satt jeg helt foran på venstre side, rett foran lektor Sive sin. Så da forsøkte jeg innimellom å teste ut hvor vittig jeg egentlig var, uten at resten av klassen hørte det. Og det var en ganske sånn morsom sånn sparringslek, så jeg vet ikke om det gikk opp en aha-opplevelse, men han responderte ofte da på litt sånn underfundigheter som jeg kom med. Og det ga meg liksom mot til å på en måte uttrykke meg, også senere. Så jeg har på en måte kanskje litt turt å stå opp for det jeg mener, og tørre å være litt sånn, ja, litt spissfindig selv.
Jeg husker jo norsktimene fra ungdomsskolen ganske godt, fordi vi hadde en veldig gammeldags frøken som var nok så streng. Jeg vet at mange synes hun var for streng da. Jeg veldig glad nå i voksenalderen for at hun var det. For hun, det var gammeldags pugg. Og det gjør at jeg kan jo, jeg kan vilkårskonjunksjoner og sånn fortsatt, dersom vi så frem til fall når og med mindre uten bare. Den episode jeg husker veldig godt, og det var samme lærer Leistad som hadde et system med det han kalte mattesertifikat, hvor vi fikk hjemlekser, og så ga han ut sertifikat i klassen til de som hadde kunne svare på de spørsmålene. Og vi hadde ikke gjort så mye lekser, tror jeg, frem til disse mattesertifikatene ble introdusert, men da ble jeg veldig opphengt av å få mattesertifikat. Og de var selvfølgelig individuelt rettet, så han la det opp litt sånn snedig at du fikk mattesertifikat utenfor det nivå du var på, men det oppdaget ikke vi i 3.-4. klassinger. Vi følte jo at vi fikk sertifikat alle sammen, og det ga en veldig mestringsfølelse, husker jeg, og igjen en veldig lyst til å lære. Det var en lærer jeg hadde på barneskolen, som jeg kaller henne fortsatt bare frøken. Hun kommer alltid til, hun heter Kirsten, på Stridsklev barneskole, og som var veldig flink. Jeg var veldig opptatt av sånn norrøn mytologi og historie og sånn. Husker jeg da en gang jeg mente hun hadde sagt noe feil, og så tok jeg meg en sånn leksikon på skolen og var litt sånn veslevoksen og bedre vitersk da. Kanskje litt ufordragelig, det vet jeg ikke. Men det husker jeg også, da jeg kom med liksom leksikon og skulle liksom lekse opp for henne, som da var jeg 9 eller 10 år, så tok hun det på en veldig fin måte, og da var det sånn, ja, så fint og flott at du har dette. Da sa kanskje jeg litt feil eller noe sånt. Og det også var veldig viktig, for at i stedet for da å avfeie det, så tok hun det på en utrolig fin måte, sånn at jeg følte at både at jeg hadde, ja, at jeg kunne noe, at jeg hadde lært noe, men også at det var verdt å være nysgjerrig og sånn. Altså, det er jo noe av det fineste du kan oppleve i livet, å ha en god lærer som stapper deg full av levende kunnskap. Det er noe av det fineste man kan oppleve, og det er jo viktig at barn opplever det så mye som mulig, og så tidlig som mulig. Jeg mener at alt kompetent lærer og barnehagepersonell bør bæres på armene og sys puter under, og sånn at de beholder den begeistringen som gjør at barn får lyst til å lære. Så jeg ønsker at de befris for all form for kjip rapportering og endeløs møtevirksomhet, og får lov til å bruke tid og evner og kapasitet på å undervise. Jeg vet at de barnehageansatte og lærere og forelesere jeg har hatt opp gjennom livet, må ha betydd mye for den personen jeg har blitt. Og det gjelder jo for alle andre også, så derfor så ser jeg på lærerne som de som skaper fremtiden. I dagens samfunn så er det helt avgjørende for vår utvikling at vi har gode lærere som ser den enkelte elev. Ikke ser snitt i klassen, ikke ser hva statistikken viser, men som ser den enkelte elev, som gjør at den enkelte elev lærer seg norsk, blir godt integrert for de som er kommet hit, og som skaper den tryggheten i enkeltindividet som man skal ha med seg resten av livet. Lærere gjør vel noe av den viktigste jobben man kan tenke seg i norsk samfunn. Lærer opp nye generasjoner, men ikke minst også former og skaper de unge menneskene som skal vokse opp i samfunnet vårt. Gir de idealer, ideer, evne til å tenke, evne til å reflektere. Ytterst viktig, og kanskje spesielt i disse tider, hvor vi ser at i enkelte steder i Europa i hvert fall, totalitære tankesett og den type ting vinner frem, så er det så viktig at ungdom lærer å tenke selv, lærer å resonere, har kunnskap for å stå imot farlige tankestrømninger som skjer i Europa. Nei, lærerne gjør det viktigste arbeidet man kan tenke seg. Vi er blitt et samfunn med barn med bakgrunn fra hele verden, og vi trenger et fellesskap å samles om, og det er det fellesskapet gode lærere kan og må danne grunnlag for. Felles referanser, ikke minst, kulturreferanser og slike ting. Det er jo de som bygger landet. Vi andre driver jo bare med tull. Det er ingen andre yrker som teller. La liksom lærerne blomstre, la det bare flomme.
Det må jo være vilkår for det, og da må du ha god tid. Og da må du ikke ha så innmari mye sånne presise læringsmål, som liksom sånn justert ned i minste detalj. Det må være litt frihet. Jeg tror dere har veldig godt av frihet, alle sammen. Men heldigvis så vet jeg at den norske skole full av lærere som gir av seg selv, som lærer bort og som gir barn tro på seg selv, og som dedikerte, hengivende i sitt arbeid hver eneste dag. Det en verdi vi ikke kan måle, men en verdi vi skal verdsette på det aller, aller høyeste.